det viktigste I langrenn jo kondisjon, det å ha brukbart oteopptak og det å ha en sånn kunne løpe bra I motbakker, det å kunne ha høyt oteopptak da. Så det grunnen også har jo det som har forandret seg for meg, at nå staker jeg mer, før så gikk jeg diagonal eller skøyting, nå staker jeg veldig mye, så det vil si at mer av treningen spesifikk staketrening. Og så har det utviklet seg med at jeg har nok trent, når jeg har blitt eldre, så har jeg lagt på mer styrke. Ja. Og det har jeg gjort bevisst, fordi jeg har blitt eldre, så mener jeg det viktig. Mm. Og sånn I forhold til, tidligere så trente jeg nok sånn som de fleste andre beste på landslaget gjorde, ut fra det kanskje Bjørn Dæhlie gjorde. Man hadde en mix av langturer, du hadde harde intervaller, du hadde mellomharde intervaller, det var kanskje 90 timer til 100 timer på en måned. Mm. Solid trening. Og så har jeg, når jeg har blitt langløper og hatt mange år med trening, kanskje tørt å trene enda mer hardt. Da. Altså jeg har kanskje periodisert litt mer. Jeg har til tide trent veldig mye hardt, litt sånn inspirert av friidrett, og man har kanskje hardøkter andre hver dag, og hatt perioder med det. Og så har jeg hatt perioder med veldig mye lengre turer, 4- og 5-timers turer. Det hadde jeg ikke så mye av på 2000-tallet, det var 3 timer en langtur. Okay. Jeg hadde mye mer 2 økter hver dag, 3 timer, eller hardøkt, 3 hardøkter I uka. Mm. Nå så har jeg periodisert mer, jeg har hatt mer sånne ekstreme langturer, og ekstreme perioder mer hardt. Det har jeg forandret på. Hvor lang de periodene? Akkurat nå da, så holder jeg på med sånn Van der Poel-prosjekt for å lære litt, og da, nå jo perioden ganske lang, nå jo hele sommer at jeg skal trene mye mengde. Mm. Men før det året her, så har de periodene kanskje vært sånn 1 til 2 uker, hvor jeg har fokus på mye med mengde, og en uke hvor jeg har fokus på mer hardt igjen, og byttet litt på det. Og så har jo jeg de siste 7-8 årene, siden 43 jeg begynte å gå nedover, så har jeg jo ikke levd som en topprestøver. Jeg er mer som en superportionist. Jeg har tilpasset min trening til 3 barn, en jobb med å, vi har I laget vårt og sånn, og det har gjort at jeg har måttet tilpasse treningen også. Og det har gjort at jeg har trent kanskje litt mindre volym og litt mer hardt. Litt av nøkkelen til å liksom finne sitt som treningsnivå som supermosjonist, ja. Som amatør, det viktig å trene liksom helt tett opp til hva kroppen tåler, så prøve å holde seg der, ikke ja. Gå over. Ja, det bra. Det sånn en veldig god skiløper som heter Livo Niskanen, han finske skiløperen. Han snakket mye med han om trening, han har vært med oss på noen samlinger tidligere, og han mener at du kan sammenligne kroppen med en svamp. Altså, hvis du har en svamp, og en tørr svamp, så dypper det ned I vann som trening, så suger den til seg trening, da, eller vann. Og når den klissvått, så det ikke noe vits å dyppe den svampen ned I, du må vrine opp. Og sånn må du tenke med kroppen også. Mm. Altså, du må gi kroppen masse trening til du liksom, da trener du, han kaller det open body da, da tåler kroppen trening. Og når det closed body, da den treningen du gjør da, den meningsløs. Da må du liksom hvile til du klar igjen for ny trening. Og det å finne den balansen, det jo nøkkelen da, for å bli ordentlig god. Og der sliter jo mange supermosjonister, fordi de har en stor jobb ved siden av ofte, og de trener litt på samvittighet. De føler at de må trene når de egentlig ikke orker, og så trener man seg kanskje sliten da, noen ganger. Så det å klare å balansere det er vanskelig. Og mitt tips da jo å trene mye når du har tid. Legge inn store treningsperioder når du har tid til det, også når du har mye av jobb, andre prosjekter, så må du trene mindre, og kanskje hardt da. Og så kan du bruke, så ville jeg brukt trene på vei til jobb. Jeg ville trent, hvis man ville trene på arbeidsplass, altså det har du 1 time da, og kan gjøre en intervalløkt på en mølle, eller inn på en skierg, eller en styrkeøkt. 1 time, det så utrolig effektivt i forhold til å tenke at nei, jeg har ikke tid liksom, den 1 timen. Mm. Men jeg har trent 1 time I dag, nå skulle jeg hit, og så skal jeg på Beitostølen og skal på noe sykehus etterpå, så jeg hadde 1 time trening til morgenen, jeg bare sto opp klokka 7, gikk jeg rett ned på skiergen uten å spise noe, tok en flaske saft, og så varmet jeg opp I 10 minutter, så kjørte jeg 6 ganger 6 minutter hardt med 2 minutters pause. Det tar 1 time, og det en sinnssykt bra treningsøkt. Det har egentlig mange tid til. Det å legge inn sånne økter når man kan, det viktig, og så må man heller ta de 2- og 3-timers lange turene og sånn, i helgen eller på andre ganger da.
Og det å balansere det, det jo nøkkelen for en motionist, så ikke, ikke bli for opphengt I at man skal hele tiden ha så lange ture hele tiden, men innimellom. For min egen del bare en oppdagelse på at det sånn der, liksom den gamle treningsopplevelsen, så kanskje trene hardt, og så ta 2-3 hviledager, og så hadde jeg kanskje 2-3-4 økter I uka. Litt sånn randomisert da. Men så fant jeg ut egentlig sånn der, som jeg holdt meg mer I gang, og så måtte, at hvis jeg heller trente litt hver dag, så var det liksom ikke et spørsmål om, for liksom, hvis du har en trening mandag, så kan du sånn, nei, kanskje jeg dropper onsdag, eller tar det hele på torsdag, du kan skli litt på dagen, men liksom bare sånn, den forpliktelsen å gjøre litt hver dag, om det på morgenen, på ettermiddagen, eller rett før du legger deg, eller på en måte, der det måtte passe inn, så det på en måte, da gjør du den lille den økta der, og det veldig mye lettere å forholde seg til, synes jeg på en måte I et travert liv. Da. Ja, det kan være veldig, veldig bra, for jeg mener at det kontinuitet viktig. Ja. Kontinuitet det viktigste trening, og trening litt ferskvare. Sånn at hvis du detter litt ut, hvis du detter ut av det, og har mange dager uten trening, så det tungt å begynne å trene igjen. Veldig. Og jeg har jo nå trent siden 1. mai, 5 timer hver dag, sånn Van der Poel-opplegg, og det gikk overraskende bra. Ja. Første 6 ukene, da hadde jeg litt mindre å gjøre sammen med ungene, og de var jo mye på skolen, og hadde ikke ferie, og kona mi, hun var på jobb hver dag, så jeg dro til å trente når hun dro på jobb, og kom inn på ettermiddagen. Ja. Det gikk kjempebra. Nå, de siste 2 ukene, så har det vært sommerferie. Ungene hjemme, de skal gjøre aktiviteter. Gina hjemme, som jeg gift med, og jeg har ikke trent det jeg skal, og jeg har aldri vært så sliten heller. Jeg helt våknet om morgenen og trøtt, jeg sliten. Jeg helt ut av det. Ja. Så det som med trening, altså, har man kognitet, og har du liksom struktur, så det mye lettere å trene. Mm. Og derfor så har et sånt opplegg som du nevner, du skal ha en halvtime hver dag, eller om du på morgenen eller på kvelden eller lunsj, om du tar 100 sit-ups, 100 push-ups, fordelt på noen pauser, det så veldig mye bedre enn å ikke gjøre noe. Yes. Så jeg har tro på det, og da må du lage alle må lage sitt eget opplegg, da, og det funker. Jeg tror det litt sånn som liksom, folk som har slitt med å slanke seg, og altså, typ at det går fort så utrolig sånn savittighetsspill. Jeg kan se på at du på det treningsnivå som du på, da, og mange som kanskje har lyst til å være på et sånt all-right treningsnivå, at med en gang man ikke får gjort den økta, liksom, så går det liksom på savittigheten løs. Da. Det liksom det liksom hvordan håndterer det. Da. Ja, det gjør det. Jeg kjenner det selv. Jeg blir sur. Altså, når jeg har hatt den uka her, da, jeg trent dårlig, og det fordi jeg vil jo gjerne spise frokost sammen med ungene, og de får jeg jo aldri opp på morgenen, så jeg ligger der og skal jeg dra til å trene, eller skal jeg ikke dra til å trene, tenker jeg på morgenen. Jeg kunne jo egentlig stått opp før 7, stikket og trent, så hadde jeg kommet inn så de våkna. Men så håper jeg de skal stå opp før 9, da, så jeg kan spise frokost med det. Og så kan vi bli enige om å gjøre noe sammen. Kanskje jeg får med en av de ut på sykkelen mens jeg går på rulleskjell nå, men nei. Og da plutselig jeg ettermiddagen, og så må jeg ut og trene. Det kjempetungt. Og så blir hele dagen sånn tull. Altså det må ha liksom en sånn struktur på treninga og vite hva man skal. Det ikke så mye som skal til, så føles det så mye bedre. Og det går på humør, og det går på alt det, altså. Det gjør det. Kanskje du får et kanskje Tor har et godt råd med å bare droppe hele den der frokosten og bare ta en sånn svær en til lunsj I stedet. Altså frokost oppskritt, så du får til trening, så det egentlig bare å komme seg ut og trene. Ja, det er helt sikkert. Altså, hvis du spiser en bra kveldsmat, sover godt, da kan du trene. Altså, hvis du da har med deg en liten sjokolade eller litt å drikke eller noe, hvis du skal holde på over halvannen til 2 timer, så det går helt fint. Det mye bedre bare stå opp og komme seg til å trene, og så da blir den frokosten eller lunsjen den blir så mye bedre. Etterpå. Du liker å trene på tomhag, eller? Det går helt fint. Ja. Men skal jeg du liker ikke? Jo, jeg liker å trene. Jeg på morgenen uten frokost, men skal jeg holde på lenge, så vil jeg gjerne ha med meg litt mat. Det gjør jeg, for det greit, men det fint å komme I gang uten å spise. Det noen som bare blir helt sjokkert av at man skal trene og gjøre noe fysisk på tom mage, og så gjør de det, og så det sånn der, wow. Ja, det funker kjempebra. Mm. Det ikke noe, det må man bare prøve, altså, for det, først og først spiser, så tar det litt tid før du føler deg klart å trene også. Så, ja. Før vi hoppet liksom til Nils van der Poel, tenkte jeg bare gå gjennom litt sånn andre type ting, og så kanskje det krasser litt over her, men tenkte vi kunne ta det I en egen bolk, da, for det jo helt fascinerende, det oppleggene som du også har adaptert. Men tenk sånn, først bare sånn, jeg hørte du snakket mye mer I andre podcaster om at liksom, det veldig viktig at du trener mye mer kvalitet nå enn før. Du tenkte sånn, men du fikk liksom ikke helt forklart hva du mente med som bare, jeg vil jo tro at liksom, du trente I 20-årene, så var det må ha vært en viss kvalitet på treningen der også, men som, hva legger du I det? Ja, det jeg tenker at når jeg var litt yngre, så hadde jeg en ganske grei fordeling på trening. Jeg hadde kanskje I snitt 3 hardøkter I uka. Jeg trente
sånn som de fleste andre som trente veldig mye, 90-100 timer som skiløper da. Og så hadde jeg litt styrke, litt hurtighet. Men når jeg har blitt eldre, så har jeg funnet ut at det er to ting som har vært viktige for meg, som jeg, for å opprettholde nivå, det har vært at jeg må ha mer styrke, så jeg har doblet et mer styrke. Mm. Og kanskje mer sånn tung styrke, med tyngre vekter, mer sånn maksstyrke og sånn, har jeg lagt mer vekt på, og det har vært positivt for meg. Typ to ganger i uka liksom? Eller? To ganger i uka ja. Har jeg en times ordentlig hard styrkeøkt. Og da trener du rygg? Ja, det er mye, først litt sånn mage, ja. Rygg da, og sit-ups og sånn. Ikke noen sånn sling og tau, det er mer sånn noe med vekter da, og mage. Og så har jeg kanskje to beinøvelser, det kan være knebøy og markløft, sånne basisbeinøvelser. Ja. Og så kjører jeg litt sånn spesifikke skiøvelser da, det kan være sånn opptrekk og nedtrekk for armer, det kan være pullover, altså sånn for triceps, det kan være hang-ups. Mm. Og da kjører jeg det tungt. Og det synes jeg har vært bra og det er jo kvalitet at jeg har vært kanskje mer bevisst på den styrkebiten og så har jeg trent mye mer hardt, altså intervalløkten har blitt både flere og lengre enn jeg hadde tidligere og det når du blir eldre og OT-opptaket ikke er der det var så har jeg gjort det for å trigge OT-opptaket og jeg har sett at jeg tåler mer hardøkter enn jeg trodde og jeg har kanskje blitt litt inspirert av type løpetreninger som Ingebrigtsen har drevet med, da, hvor de tenker at de skal omgjøre for mest mulig tid da, i den konkurransefarten sin, eller sånn hard terskelfart, eller høy intervallfart. Mm. Så jeg har lagt litt vekt på det, og synes det har vært bra, men det har gått utover at jeg har trent mindre volym, og det er litt tilbake til at jeg har i år har prøvd å gjøre litt nytt igjen, da, og periodisere med å ha veldig mye volym nå i sommer, og se hvordan det er. For det hadde jeg jo før, jeg hadde stabilt mye trening hele tiden. Mm. Men så det Ingebrigtsen, gutter, jeg har jo ikke satt meg inn i det helt, men så prøver de jo som da simulere konkurransetempo, eller konkurransesituasjon oftest mulig? Ikke konkurransefart, for de løper jo 1500, og det går veldig fort, men man må skille litt på løpetrening, skitrening og kanskje sykkeltrening, da, for at når du løper så er muskulære belastninger mye tyngre. Ja. Så når du har løpt en time så er du ganske, da er du ganske sliten. Ja. Men å sitte og sykle, det kan du fort gjøre i 5 timer. Altså, det er veldig sånn, du tåler mer trening som skiløper og syklist enn som løper. Mm. Men de løperne som løper fort, både i Norge og i verden, de har ganske mye tid i... Det kalles jo terskelfart, altså det er jo veldig høy fart, men ikke de er veldig stive. Ikke mye melksyre, men det går jo fort, og det kan være 10 000 meter, eller det kan være 400 meter på banen, det kan være bakkeløp på 300-400 meter. Men det kan være annet hver dag, det er snakk om, hele tiden. Så det er veldig flest mulig sånne økter i høyest mulig fart uten å bli veldig stiv. Det er oppskriften for god kondisjonstrening, det mener jeg jo at du skal ha høyest mulig fart uten å være spystiv, liksom. Så det er god intervalløkt. Mm. Men du tåler ikke så mye tid i den som løper, men som skiløper så kan du jo holde på lengre. Litt inspirert av det jeg har blitt, og litt inspirert av det syklister har drevet med har jeg blitt, og de har gjerne da en 4-5 timers økt, hvor de legger inn intervalløkt underveis, og så fortsetter de med rolig trening etterpå. Sånn som Alexander Kristoff har gjort mye av det, han kan varme opp, og så kan kjøre 6-10 minutter for eksempel, hardt, eller kjøre en intervalløkt, og så sykler han i 3 timer, og så spurter han på slutten. Og det er litt simulere det som han møter i Flandern. Da. Og det er det vi har tenkt, jeg har dratt inn det litt i treningen vår, i forhold til når det går Vasan, som er 4 timer da, så har jeg også hatt økter hvor jeg går, og som er hardt, enten i starten eller på slutten. Mm. Jeg husker du sa at du hadde et motto, som egentlig var det du sa nå, mest mulig puls, minst mulig syre. Ja, det er en god intervalløkt. Altså, man kan bruke laktatmåler og gjøre det vanskelig, og det er bra det, og man kan bruke pulsklokke, men du kan gjøre det enkelt også, det er at du skal pushe det ganske hardt, og du skal gjerne få hjertet til å slå så mye som mulig, høyest mulig puls, uten å være veldig stiv. Mm. Det mulig du sa det i sted, men fordelingen din mellom rolig og hard trening, hvordan ser den ut? Nå har ikke jeg skrevet sånn veldig detaljerte treningsdagbøker siste året, så jeg husker, jeg har ikke noe sånn helt tall på prosent, men det er klart det er mye mer rolig trening enn hard trening. Men
Tidligere så vil jeg si at jeg i snitt kanskje har tre harde økter i uka, og de harde øktene kanskje er 1 til 1,5 time hver gang. Og nå så kan jeg variere mellom 1 harde økt i uka til å ha 4-5 harde økter i uka. Så det bytter jeg veldig på. Så snittet er kanskje 3. Men er det disse tingene du gjør akkurat nå, kontra 10 år siden, 20 år siden, er det en akkumulasjon av erfaringer og at du har prøvd og feilt utrolig mye og funnet liksom din ting? Ja, det er en blanding av erfaringer som jeg har gjort og tilpassning til den hverdagen jeg ellers har. Ja. Hvis jeg ser på det jeg trener, så ser jeg at det her er ikke optimalt, men det er bra, men det er ikke en optimal verden hvor jeg, som kollegaene mine på laget mitt, så Andreas Nygaard for eksempel, som vant Vasan i år, han har et sånn enklere liv i forhold til å tilpasse trening, og da blir treningen litt bedre, for da er treningen det som kommer først. Mm. Mens for meg denne uka her, så var det viktigere for meg å spise frokost sammen med Hampus, da, som 12 år og gjort sin med han, og vært på vann og dykket med han eller noe, så får jeg padle ut i en øye og padle hjem igjen eller noe, for å få trent. Og helst skulle jeg kanskje trent litt annerledes, men så derfor så er treningen min nå en blanding av tilpassning og erfaring jeg har. Det var drøyt, for liksom, folk snakker jo og omgås likesinnende, som gjør på en måte har de samme treningslysten som deg, men de har ikke de forpliktelsene de er. Altså, det er jo veldig mange i det miljøet her som er sånne som deg og meg, som setter familien veldig høyt og være med barn og er ikke interessert i det livet i det hele tatt. Det er veldig gøy. Det er godt å komme på samling når jeg er sammen med de andre, for de lever jo i en, jeg vil si, en enkel verden. Og noen ganger så drømmer jeg tilbake til den verden hvor det var liksom sto opp, dro og trente i 3 timer, spiste litt, la meg i senga og slappet av til neste økt. Mm. Det er veldig enkelt. Men nå ser verden annerledes ut, og for meg så har det vært spennende å prøve å tilpasse treninga. Da. Men jeg ser jo det at det er jo der det skorter for meg. Liksom det er den der restitusjonen, ikke sant? Det er det å når jeg får hvilt nok, da går jeg fortest på ski. Og hvert år, de siste 5 årene, så har jeg gått desidert fortest på Vasaloppet, den ene dagen i året hvor det er viktigst, og det er fordi at det er litt mentalt, men det er fordi de siste 6 ukene så har jeg liksom prøvd å lage et opplegg, da, og prøvd å tilpasse det, og prøvd å hvile nok, og ikke gjort så mye annet, og da har det funket bra. Og så etter det så blir det mye annet som skjer, andre ting da. Men hva er nok hvile da? Nok hvile, det er jo litt i forhold til hvor mye man trener, men du bør ha 8 timer søvn pluss, kanskje. Mm. Og så bør du, når du er ferdig med en treningsøkt, så må du spise med en gang. Og så bør du egentlig ligge nesten 2 timer på sofaen og slakke igjen og ta det med ro for å restituere den økta. Mm. Det gjør jeg bare når jeg er på samling med laget, eller de 4-5 ukene før Vasan. Ellers så må jeg bare kaste meg i en telefon, eller i bilen, eller til et møte, eller på noe annet jeg skal gjøre, og da får du ikke alt igjen da, for den økta du har gjort. Mm, jeg synes det er ikke bare det som ligger horisontalt ut med kroppen og den hviler, men huet skal også hvile, kanskje det er fordelaktig med det. Derfor er det mange som spiller sånn tv-spill og tv-serier og sånt. Ja, jeg tror det er litt sånn individuelt, ja. Altså, men det å bare vite at hvis du tar en time eller to etter trening og bare slapper av, for de som har tid til det, så er det bra. Men for de aller fleste, for alle motionister, for alle som ikke er verdens beste idrettsutøvere, så er jo trening ikke bare prestasjon. Det er jo ikke bare at du skal bli kjempegod i idretten, det er det at det er gøy å være i god form, det er deilig å presse seg, det er deilig å bli sliten, det er deilig å ha god helse, det er deilig å ha god fysikk, og da må man tenke på trening på en annen måte. Da kan du trene, og så kan du hive deg rundt med familien eller på jobben etterpå, og det er jo veldig bra. Du må ikke, det er mange som tror de er toppidrettsutøvere som kanskje ikke er det, så man må tenke at hva er målsetningen din med trening? Ok, jeg blir ikke verdens beste på det her, men jeg vil prøve å bli i god form, og jeg må trene det jeg kan i forhold til min hverdag da. Mm.